Den største utviklingen som jeg merker, og det som liksom Tromsø har gitt meg mest på skolen, er jo selvrefleksjon. Og at jeg reflekterer veldig, veldig mye mer over hva jeg gjør, hvorfor jeg gjør det. Og har mye mer tanker rundt det jeg jobber med da. For når jeg begynte her, så var det på en måte bare den skaperkraften i meg som på en måte pushet så hardt da. Og gjorde at jeg på en måte gikk inn i en sånn ekstrem storm av liksom å lage ting. Mens nå er det mer den å sitte og tenke og vente og kjenne. Og jeg har blitt mer komfortabel med hvem jeg er, rett og slett, som en kunstner da. Man er veldig ansvarlig for egne hverdager. Veldig mye så er du selvstendig. Her har man liksom plutselig en uke hvor det er ingenting som skjer. Og så er det plutselig 3-4 uker med intensivt, kanskje masse studiovisits. Det kommer gjestelærere fra andre land. Det skjer ting i nesten hvert eneste rom. Det er så mange kulturelle tilbud i byen i forhold til andel mennesker som bor her. Det skaper en ganske sånn unik mulighet, tror jeg. Naturen er jo definitivt en av de sterkeste innflytelsene og på hvorfor jeg ville opp hit. Jeg er veldig, veldig glad i naturen og kom meg ut og ble inspirert av den. Jeg er jo veldig mye på prosjektrommet her. Du kan gjemme deg bort i et kjempestort rom og få den roa du trenger da, til å høre deg selv tenke. Det er profesjonaliseringsstegene som er veldig, veldig viktige for meg. Så jeg vil jo påstå at jeg er mye mer rustet for å komme ut i arbeidslivet igjen. Den fortroligheten jeg har fått med meg selv gjennom samtalene med professoren her, kommer til å gjøre meg veldig sterk. Jeg tror ikke man lærer og man kjenner alt man har lært med en gang, men jeg tror om 10 år så vil jeg se veldig tilbake igjen til denne perioden her og se mer på at det var veldig gode byggesteiner da.